se, hvorfor den er kommet flyet. Hei, Skipper. Kan du se noe? Alt jeg ser er en vegg av hvit. Snøen er for tett. Og frigud hjelper ikke. Vi må være rolig. Hvordan kan vi være rolig? Se på all den is. Jeg vet hvordan vi roer oss. Vi må bare tenke rolige tanker og prøve å konsentrere oss så hardt vi kan på det vi vil skal skje. Så tenk på en trygg landing på Sefirfjellet. Og det virker. Det er et gammelt rengjøringstriks. Vært et forsøk, ikke sant? Eller er det? Jeg bare finner på ting litt ettersom. Det har vært et forsøk, så ja. Alle sammen, tenk på de flotte kongelige portene på Sefirfjellet. Slott, søte slott. Tror dere dekorasjonene glitrer? Konsentrer deg! Hold dere fast! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Sefirfjellet! Vi kommer til å klare det! Shoppe med mamma. Pronto. Inn og ut superkjapt. Og så må vi bli klare til Sefirfjellets kongelige ønsketidskarusellkonsert. Oi, det tar lang tid å si.